For meg så var ikke det noe så mye tvil den måneden her heller. Jeg synes det gjennom mai så synes jeg en spiller sto frem et takk over. Var viktig til oss i mange viktige kamper, spesielt tidlig i mai. Kjem inn og snur kampen for oss på Hamar. Da skjønner dere kanskje hvem det er. Mats Lillebukk.